Ok, gjennom dagen i dag så har vi jo fått demonstrert akkurat det som står her. Disse hendelsene som vi står overfor, de kommer hyppigere, de blir kraftigere, og konsekvensene og kostnadene, det blir større og større. Jeg har ganske mange bilder, men jeg kommer til å hoppe ganske fort mellom bildene, og de som er interessert i detaljer, de kan ta og gå inn på foilene etterpå, bare for at jeg skal rekke å komme gjennom et lite sånn tverrsnitt av det som vi jobber med. Det har vært snakk om disse lokale, regionale klimaprofilene, og det ligger jo liksom til grunn da. For det er klart at det er store forskjeller mellom om du bor i Finnmark, eller bor i Agder, eller bor i Trøndelag, så er det en del regionale forskjeller som vi bør legge til grunn når vi jobber med å lage kommunale analyser. Så over til Trondheim og litt om det som vi har erfart på dette området. Første punktet, det som Stein Arne avsluttet også med, er at kommunene må sørge for at dette kommer inn i de viktigste kommunale styringsverktøyene, altså kommuneplans arealdel, kommuneplans samfunnsdel, og veldig mange kommuner har også en egen energi- og klimaplan. Og der har vi et eget kapittel om det som går på klimatilpassning. Det andre punktet er jo det at vi må kartlegge på en måte klimahendelsene, slik at vi ser hva som har skjedd i Trondheim kommune gjennom historien på dette området. Slik at det er alt for smått og uleselig, men poenget er at vi i hvert fall har kartlagt så godt vi kan det som de hendelsene som har vært, for da vet vi liksom litt om hva er utfordringene for akkurat vår kommune. Så har vi kommet til en sånn enkel ROS-analyse, og igjen så er jo det her alt for detaljert å gå inn på. Vi bare liksom, øyet vårt er jo vant til å se at det som er rødt, det er ganske risikabelt, og det som er oransje, det er også risikabelt, og det som er grønt, det er tema som vi kan la fare, altså det er tema som ikke er så viktig akkurat for vår kommune. De samme grønne tema kan jo være veldig viktig i en annen kommune, for eksempel i en annen region. Og da ser vi på litt mer detaljer her, at vi har på en måte bare utkrystallisert det som er hovedutfordringen for Trondheim. Og da ser vi veldig fort at alt som har med vatten å gjøre, disse styrtregnene som jeg snakker om, som gir overvannsproblem, litt flomproblematikk, kanskje regnflomproblematikk. Og så har vi selvfølgelig det med skred. Jordskred er alltid farlig for kommuner som har beliggenheten sin under marin grense. Og så har vi det med stormflo, havstigning, og selvfølgelig det som kommer nå med tørke på grunn av at det blir et varmere, også lokalklima. Så hver kommune måtte lage sin profil og se på hva er det som er utfordringene for oss, og så må man selvfølgelig gripe fatt i de temaene der. Så litt kort om mål og strategier. Vi har laget et hovedmål i Trondheim. Vi skal bli klimarobust innen 2025. Vi i administrasjonen viser 2030, og politikerne endrer etter 2025. Så det er bra å ha ambisjøse politikere som vil at arbeidet skal skje enda fortere. Og så er det et sånn veldig hyggelig delmål her som sier at arbeidet med klimatilpassning, det skal også være et redskap i å lage mer klimasmarte og attraktive byer. Og det er jo noe som vi alle jobber med på ulike måter. Vi har kartlagt en del verktøy som vi har, som vi sier til disse småkommunene som vi besøker nå på denne besøksrunden og så videre. Så sier vi at dere må kartlegge det dere har av kommunale dokument, og etter hvert passe på at det temaet her kommer inn i de nye dokumentene som lages. Så er vi jo på det med fysisk klimarisiko som er tema her, i hvert fall for mitt vedkommende til å si noe om, med utgangspunkt i Trondheim. Hva er de største, og hvordan skal vi redusere den sårbarheten? Og da ser vi første punktet her, er at kommunene er veldig spesielle, og det vil jeg bare si med understrekning. Det viktigste planredskapet som vi har er jo plan- og bygningsloven. Og det er kommunene som sitter på plan- og bygningsloven som bestemmer enhver lokalisering, både av egne bygg, sykehjem og skoler og sånne ting, men også andres byggerier.
Det skal gjennom kommunal behandling, og kommunen har muligheter til å stoppe. Jeg skulle se, jeg tror jeg gikk litt fort der nå. Nei, jeg gjorde kanskje ikke det. Ja, det, øverst der så ser vi et utdrag fra paragraf 28.1 i bygningsloven, og det er liksom der står at kommunen har adgang til å hindre. Og så det andre punktet som står der, det er at det kan påregnes et erstatningsansvar for kommunene hvis vi ikke, gir de riktige tillatelsene. Jeg tok med bare ett eksempel her fra rettspraksis. Eksempelet var bare fra Namsos for 10 år siden, hvor vi fikk et kvikkleireskred i det området her. Og der var det jo da en gravemaskin, for å si det enkelt, altså en menneskelig aktivitet som gjorde at du punkterte kvikkleirelunge, og så at du fikk en kollaps og fikk et kvikkleireskred ut av det. I det tilfellet så ble det et forlik mellom kommune og forskjellige aktører, men svært ofte så sitter kommunen igjen med erstatningsansvar hvis de gir en feil tillatelse. Og der påbyr altså norske kommuner et enormt ansvar om å også kunne si nei. Skjer det noe galt, så er det kommunen som ofte blir sittende igjen med ansvaret. Økonomisk ansvaret. Ja, en annen eksempel fra Fosen. Her var det en liten fylkesvei i et idyllisk landskap, og det var litt av stikkerennet som gikk tett. Og det kom et styrtregn, vi fikk oversvømmelse og skader på noen eneboliger på nedsida her. Og det gjorde at det var fylkeskommunen som da måtte betale hele gildet. De er anleggseier av den lille fylkesveien her, og står som ansvarlig for å sørge for at drifta langs den veien er ok. Andre punkter, det med ekstremnedbør. Vi har i hvert fall kartlagt det med flomveier i Trondheim. Altså, hvor kommer vannet til å ta veien hvis det blir et styrtregn? Og det andre, det med flomsoner. For eksempel, merk dere Nidarø-området her. Det er et område som har vært mye fokus på, og skal ikke så mye på kartverket, for jeg ser at det kan bli ganske fuktig i den elvesvingen der etter hvert, dessverre. Vi har kartlagt nedbørfeltene i Trondheim. Vi ser her at vi har 36 forskjellige nedbørfelt, og det er et godt analyseredskap for å se hva om det skjer en hendelse akkurat i det området og det og det. Og da kan man utkrystallisere liksom hva slags tiltak må vi inn i det området der. Jeg tror jeg peker litt i hytt og pinne her nå, for å se. Der, ja. Tiltak mot overvatten. Noen kjenner jo til at på noen barneskoler i Trondheim så er det laget fordrøyningsbasseng som en del av også utetilbudet til ungene. Men i krisetida så vil det fungere som et fordrøyningsanlegg og oppholde vannet en stund i hvert fall, før at det eventuelt på sin ferd videre ned i for eksempel Åsveien skole, bebyggelsen på nedsida hvor det kan forvolde skade. Så da kan det være et tankekors her. Bør offentlige bygg, når vi bygger all verdens kulturhus og idrettsanlegg og skoler, kanskje vi bør tenke på det, at det bør lages fordrøyningsanlegg, og at et vanlig grøntbed bør være et regnbed, det samme som et vanlig grøntbed, bare at det drenering og rør under. Så er det med disse tette flatene, disse urbane byene og tettstedene våre, med så mye asfaltflater. Det er klart det er en potensiell risiko at vi har sørget for så mye tette flater. Får vi et styrtregn, så blir konsekvensene deretter. Ilabekken er et veldig godt eksempel på et klimatilpassningstiltak, altså åpning av den bekken. Det er et flomvern. Det er klart en åpen bekk har en helt annen kapasitet for å ta flomvatten og styrtregn enn det som en rørelagt bekk har. Ja. I tillegg så er jo Ilabekken for oss som er lokale et veldig viktig rekreasjonsområde, og det er jo så laget så fint, både estetisk og funksjonelt, at det er også sånn, når det først skal gjøres, så er det veldig hyggelig at man klarer å legge litt ressurser i det, så det blir godt for flere formål. Og så er det med skadedata.
Et eksempel der er jo, her er eksempel fra Oslo kommune som laget et eget kart utifra de skadedata de hadde tilgang til. Og så ble det litt oppmjuking i forhold til forsikringsbransjen, og så ble det laget et nytt kart. Og selv om lyset er litt dårlig her nå, så ser dere at det er veldig stor forskjell på disse kartene og hvor de mest utsatte områdene i Oslo er. Og det gjør jo at kanskje Oslo kommune har, hvis de har brukt det kartet, så var det ganske mye feil der. Men det der er et mye bedre kart. Men nå er det faktisk ganske spennende det som står nederst der, at for første gang i Europa så har forsikringsbransjen gått med på å frigi skadedata. Og nå er det 11 kommuner i Norge som er forsøkskommuner, som skal prøve å tolke disse dataene og prøve å bruke dem til beste for å finne hvor hovedproblemene i byen er. Så det med skred, og som jeg sa i sted, så det kartet her over marin grense i deler av Trøndelag. Det er ingen som tenker seg at fjorden har gått opp til Meråker og langt inn i Selbu og så videre og så videre. Og det er klart, det gjør jo at Trøndelag, Trondheim og også mange andre deler i Norge er veldig utsatt med tanke på kvikkleire som det er rødt her. Men så er det jo å si da at de områdene som er gul her, som ser veldig snille ut, de trenger ikke å være det minste snill. Bare at poenget er at det er ikke undersøkt der. Det er ikke satt nok boreprøver, slik at man vet ikke. Så der tror jeg Trondheim kommune har blitt ganske flink og stiller krav til at det må borres, det må foretas en grunnundersøkelse før det gis tillatelse. Og så er det med overvåking av grunnen, både på land og til sjøs. Og her har vi fått et veldig spennende samarbeid med NGU og et prosjekt sammen med dem, som gjør at vi skal prøve å gå litt nærmere inn i det der og se om vi klarer å få oversikt over hvilke deler av Trondheim som er mest utsatt med tanke på ustabil byggegrunn. Og det kartet her er ikke særlig hyggelig med tanke på hvor Trondheim tenker sin nye byutviklingsområder. Det er liksom det Brattøra, Nyhavna, Brattøra og Grilstad. Altså det er fyllingene, ustabil byggegrunn. Og så har du det med havet og fjorden og stormflo i tillegg, sant? Oi. Og det bildet der er egentlig ganske spennende bilde. Det første gangen, i hvert fall jeg har sett litt dårlig gjengivelse, men ser Munkholmen ligger nå her da. Og så før du stuper ned til de store dyp. Og så ser dere her har sikkert Nidelva kommet ut en gang. Her er tydelig merket i undergrunnen. Men poenget er at det er artig å få sånne kart, og at verden går videre og gir oss kompetanse, som gir oss bedre styringsverktøy lokalt. Så vi ser frem til samarbeid med NGU, og at vi blir liksom enda klokere. Det med vind, det er jo sagt at vet ikke om det blir noe mer vinner. Men middelvindene blir kanskje som før, men kanskje de sterke vindene blir sterkere. Og det er klart, der har du mulig potensial for mye materielle skader. Stormflo har Sten Arne gått inn på ganske mye. Bare ser her for Trøndelag, nesten alle kommunene i Trøndelag, så må vi legge på 2,5 meter i stormflo. Altså en dag det er springflo, og det er storm eller uvær, så kan du få sånne høydepåslag som kan allerede i dag, uten havstigning helt tatt, så må vi påregne disse tallene i vår planleggingsarbeid. Ja, her er et eksempel fra en springflo på Brattøra for noen år siden. Det er hurtigbåtterminalen som ligger her, og da sto jo vattnet 40 centimeter opp på kajanlegget, uten en eneste centimeter i havstigning enda. Og ja, vi ser jo her en prognose for Nidarø eller Elvesvingen akkurat her. Bare en stormflo uten havstigning, så kan det plutselig se sånn ut her. Og da er det jo litt sånn spesielt at vi ikke hadde råd til å bruke for eksempel vannfast betong når vi skulle nå utvide Trondheim Spektrum. Det kunne vært et veldig greit forebyggende tiltak hvis vi hadde skjelet til det kartet her. Altså det er mange sånne daglige ting, sant? Som ikke er så enkel.
ja, eksempel fra stormflo 2011. Det blæs friskt. Vi ser, som jeg sier, er det dette som er Trondheims nye byutviklingsområde? Kanskje det. Men da tenker jeg, da vil jeg i hvert fall ha planlagt på en helt annen måte. Da må vi kanskje planlegge for hus på flåte, helt annen type planlegging. Kan vi planlegge tradisjonelt, sånn som vi ja, spirbade først, opphakka asfalt, og ja, tørke, det ble litt fort da. Jeg trodde jeg hadde et bilde med, det kanskje jeg kommer tilbake til det. Ja, beklager. At vi må planlegge for andre havnivå og andre forutsetninger enn det vi gjør i dag. Ja, det med tørke, det var et artig eksempel som ble vist her om piggskoa fra Hygen. Her et annet sånn kuriositet som jeg kaller det, at jaktskyteprøven sto i fare i 2018 på Østlandet fordi at det var forbud mot skyting, akkurat samme som orienteringsskoa som ikke fikk ha metallpigga under skoene, ikke sant? Så det ble mange sånne liksom, nesten sånn komiske ting. Vi må jo lære oss å le litt opp i alt det andre. Men det er jo en ting. Men vi har i hvert fall fått fastslått det at 2018 var et veldig spesielt år med både tørke og andre ting. Og det som også kom da var jo det med skogbranna. Bildet er dessverre veldig dårlig i gjengivelsen, men Trondheim ligger der, og så ser vi disse store brannene som herjer i Jämtland og områdene sørover, som vi til og med merket helt i Trøndelag. Jeg tok med bildet med kortere vintersesong, bare for å eksemplifisere akkurat det der med for bymarka, da, så har jeg sagt at kanskje 50 dager med redusert snødekke, eller 50 dager med mindre snø. Og da har man allerede i nærheten av Storsvingen, så har man lagt om skiløypa nå, med tanke... Oi, sånn! Hallo! Kom igjen! Las ut her. Lagt om skiløypa, slik at den er mindre sårbar for lite snø. Men hva når det blir 50 dager med mindre snø? Får det noen sånn konsekvenser for utbygging av infrastruktur i Trondheim fremover? Det er mye som skal gjøres på området her nå. Og det blir nesten sånn at det blir en måned igjen med snø i Trondheim da. Får det noen konsekvenser? Jeg tør ikke å si det høyt, men får det det? Havstigning, det har Sten Arne sagt grundig om. Og jeg hopper litt raskt over det. Bare vise igjen da de fine kartene som kartverket har kommet med nå, som alle kan gå inn og se. Se havnivå i kart. Og så kan man gå inn og leke seg både med ulike nivåer og andre ting, og man ser at både kanalen her, ny utbygging her, bryggene, Ilsvikøra, det er ganske mange sjønære områder som står, ikke i farezonen, men som kan bli påvirket. Og også i det samme kartverket her, så er det også mye annen informasjon vi kan få opp, hvor mange bygninger som blir råket, og hvor mange veier og kilometer og forskjellig. Det er veldig god informasjon. Men så må jeg ile til å si at grunnlaget for det kartverket her er 53 cm havstigning i Trondheim. Og i det tallet som Stein Arne sa, så er det ikke lagt inn noe smelting fra Grønland eller Antarktis. De tallene der får vi sikkert kanskje i 2021, etter at man har knadd mer på den nye klimarapporten til FN som nå kom i 2018. Der er de nye tallene med, men vi venter på en regional nedbryting så at vi kan bruke det i planleggingen vår. Så tenker jeg, hva med sjønær utbygging? Jeg husker ikke helt når Grilstad begynte, for jeg bodde ikke i Trondheim akkurat da, men det var kanskje på 2000-tallet. Og hva visste vi da, det vet jeg ikke helt. Men vi har jo akkurat vedtatt nå Grilstad trinn 2, med nye blokker, nye tung bebyggelse, sjønært, ytterst på spissen på Grilstad. Hva om det nå blir uvær og vi får havstigning og andre ting de nærmeste 30-40 årene fremover? Hvem må ta regningen da? Jo, det er helt
nesten gitt at planmyndigheten burde nok nå ha visst. Her var jeg tok med dem eksempler fra nye planene for Nyhavna og Brattøra. Ikke glem at dette er en fylling, og så er det jo ganske viktig, som NGU sier her, at disse områdene, særlig Brattøra her, faktisk synker med 1-2 cm i året. Ikke en millimeter og sånne størrelser som vi hørte om, men 1-2 cm i året. Det er klart det må da få konsekvenser for hvordan vi skal planlegge den bydelen. Ja, jeg bare hopper videre, har litt dårlig tid. Ja. Ja. Det der med 1-2 cm synking. Du må ta med mikrofonen, Tørre. Det med... Oi. Ja, hallo? Ja, bare snakk. Ja. De 1-2 cm. Fra når begynte jeg med å måle det? For jeg har sett dem stått opp, helt oppe på Kuhøgen. Jeg har på Kuhøgen og stått og målt og sagt ifra om det er landmalerene. Men siden når har de registrert? Nå har vi folk fra NGU til stede. Jeg tror vi skal svare på det kanskje med en gang. Vi har veldig gode data fra slutten av 2015. Da har vi målinger fra hvert sjette dag. Men vi har også data tilbake til 1992, hvor det er gode dataserier. Så bra nok fundament til å si at ja, det synker. Ellen Birgitte, du må begynne å runde. Ja, jeg skal begynne å runde. Det med globale, det kommer Marit Røyte etter meg til å snakke om. Jeg hopper litt fort over disse globale konsekvensene. Jeg bare skal si en ting, at kanskje på noe lengre sikt så er det kanskje at det er de globale klimaendringene som kanskje påvirker til og med Norge i større grad enn det som vi opplever nå som mer lokalt. Bare for å komme mer inn på det. Program på NRK, mange i salen kanskje så de. Jeg bare raser gjennom New York og Tokyo, se hvordan de planlegger her. Helt annen type byplanlegging enn det som vi har begynt å tenke i Norge, tenker jeg. Jeg synes jeg er sliten med her. London har hatt mye stormflo og andre problem. Miami likeså har opphevet byggegrensa si til 4 meter nå. Og Paris og videre, Frankrike, bygger nå stadig ofte på flåta. Altså, vi tar hensyn til det som kommer på en annen måte. Slik at, bare for å sagt det, det er veldig mye sånn teknologioptimisme der ute. Og det er jo veldig bra. Hvordan kan vi snu frykten for havstigning til noe som er positivt for fremtiden? Altså den teknologiske utviklingen her. Hvordan skal vi bygge sjønært i fremtiden? Det er spennende ting både for klima og 2050 og andre. Å se på. Ja, Horten er faktisk den første byen i Norge som har allerede begynt å leke seg med å tenke en utbygging, en bydel på flåte. Og ja, jeg skal tøype oppover de. Og så er siste bildet. Kommunene har påregnet store investeringer i fremtiden. For det første til å vedlikeholde alt det vi har. Og hvordan skal vi bygge nytt? Da må vi legge inn litt ekstra kostnader til vannfast betong når vi skal bygge. Og så er det med, siste det med søksmål. Det blir veldig spennende fremover å se i hvor stor grad det verktøyet kommer til å bli brukt. Så da er det bare å ta sats.